Hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Denne videoen handler om at jeg har møtt 23 kjendiser på en måned. Så nå skal jeg gå gjennom dem og hvordan jeg møtte dem. Så vi starter med første kjendis. Hun heter Helene Skogstad, og hun jobber i Veglista sin... Ja, hun jobber i Veglista. Jeg møtte henne utenfor Nidarosdomen. Jeg hittet på at jeg tok bilder med henne, som dere kan se der. Ja. Og ja. Jeg møtte noe hun. Hun var veldig hyggelig. Og så kom hun bort til meg etter sånn cirka 5-10 minutter. Og så gir hun meg søren Golden Circle-billetter. Og da var jeg evig takknemlig for det. Neste kjendis jeg har møtt, det var Martin Holmen. Han er ganske morsom. Ja, jeg møtte han også på Veglista. Og så møtte jeg DJ'en til Adrian Sølvold. Ja, så her kan du se et bilde av det. Og så møtte jeg... Kanskje kan jeg rangle kjendis da, men han er kameramannen sånn, til Helene. Som dere så tidligere. Og her er et bilde av meg og han. Og her er et bilde av at jeg står og snakker med Brede og Helene. Så... Yeah. Det er kjempehyggelig. Og her får dere et bilde av at jeg tar bilde med Brede. Det er ganske gøy. Og så et etterbilde. Det var litt funnig. Og så kommer vi til mitt livs største øyeblikk. Jeg møtte... Henrik Hildre. Jeg kan ikke tro det, eller? Det var helt sjukt, og han var syklig. Han var i gang. Ja, men jeg får lære meg til med Henrik Hildre inn på NRK. Og så har vi Henrik Farley. Det var kjempegøy å møte han, ja. Han har skjedd hvor høy jeg er, for han har bare skjedd sittende. Men jeg tror han er ganske høy. Han satt i mens jeg tok bildet med Andre. Så har han liket bildet mitt. What the fuck? No way. No, no, no. What? Jeg har ikke lurt merket engang. Ok, men han har jeg møtt. Så er han et selveste Skal vi danse, Victor? Victor Sotberg. Det var kjempegøy med han. Han var mindre enn jeg trodde. Det var så rart, så jeg sa bare sånn, der er Victor, imens jeg filmet. Da prøvde jeg å zoome inn på han, og så sa han på nytt hjelp, bare gå over til han, altså. Så bilde med han. Så da gjorde jeg det. Og så møter vi Mr. Farbror. Det var kjempegøy å møte han, og få en t-skjorte av han. Den kjører bare til hjem til pappa nå, for jeg glemte meg. Men jeg har fått med tann. All hashtag er farbrorlivet. Og så har jeg møtt Murdrox. Et bilde der. Og et bilde der. Og et bilde der. Og et bilde der. Og spiller der, av Murders. Og så har jeg møtt Mr. Volley Ole. Det var helt sjukt. Se bildet der. Jeg har ikke ord. Jeg har seriøst ikke ord. Jeg har ikke ord. Det var det største jeg møtte. For meg av alle kjenner seg ut. Og så møtte jeg Robleser opp av NRK-taket. Gå. Gå. Ja, jeg møtte selvete Robleser opp på NRK-taket. Jeg og NRK Nyheter skulle bare gå opp dit og filme en sånn politikerspise, abonner og ting. Jeg møtte han. Jeg skrev om han så sykt mye. Bare, å, jeg møtte deg snart.
kan jeg slutte den der, ja. Så møtte jeg en random oppe NRK taket. De møtte og spilte inn videoen der. Batik t-skjorte og sånn. Det neste jeg møtte er selveste Randule. Og så helt sjukt. Og så møtte jeg selveste Martha Leilse. Hun sa sånn, ja, så klart kan du få bilde. Og så det var inn på NRK. Forresten, Randule var inn på Norwegian da. Martha Leilse var inn på NRK, der fjerde etasje sitt. Hun sa, åh, nå ser det ut som jeg er skalla, så vi tar en nytt bilde. Først, nei, hun sa håret mitt står rundt i denne kanten da. Først var det bildet der. Og så var det bildet der. Så det var veldig gøy da. Så, her er det en av en litt. Selveste Erna Solberg. Ja. Det var noe gøy. Jeg tok kun bildet med på grunn av at hun er kjendis. Så ja. Og så har vi en... Han heter... Hva det heter nå? Jeg husker ikke det, men du ser noen bilder av han der. Men så har han svensk og synger en sang som jeg liker. Men ja. Og så møtte vi... Niklas Båli. Mamma tar sånn, han der kjendis, du må ta bilder med han. Så jeg, ok, jeg tar bilder med han. Da tok jeg bilder med han. Jaja. Og så Henrik Kristiansen. Han jeg har møtt. Og så har jeg møtt Herman Flesvig. Det var helt sjukt. Jeg trodde aldri jeg skulle møte han. Hvem tror man møter Herman Flesvig? Men ja, det var også på Romenorge. Så det var veldig gøy å møte han. Og så har jeg møtt, eller mamma sa, hun er kjendis. Altså Linda Vidala, jeg vet ikke om det. Før jeg hørte om at hun sang Bandshot. Så nå har jeg tatt bilde med Linda Vidala, hun jenta som rapper i Bandshot. Så det har jeg fått møtt. Så har jeg møtt Petter Pilgaard. Petter Pilgaard. Det var også på sommerlaget. Så har jeg møtt Martine Halvorsen. Hun var også på sommerlaget. Hei, jeg møtte også Katarina Flatland, som dere ser her. Og så møtte jeg selveste Dennis Siva. Nye programlederen i Newton. Eller han skal bli det da. Det er en morsom historie. Fordi jeg bare kikker rett frem, så ser jeg en fyr som bare går. Og bare, hva tenker jeg noe godt nå? Og så roper jeg ut av, etter jeg satt i bilen da, så roper jeg ut av, nei, jeg roper ikke. Jeg bare sier sånn, er du Dennis? Og så sa han, ja. Kult, og så kjenner jeg meg igjen. Og så går han i sånn 5 minutter. Og så kommer han tilbake. Og så spør han, vil du ta bilde med meg? Og så sa jeg, ja. Og så sier han etterpå, det var hyggelig å treffe. Og du er den første som har tatt bilde med meg. Aller første person. Det var sjukt gøy. Og så har vi Peder Høyfoss. Han rappet Pony 1000 Lotto på Pony 1000 Lotto på Veglestad i Bergen. Kun i Bergen, ikke Trondheim og Oslo. Og måten jeg så han på, jeg satt utenfor NRK Trøndelag, og så ser jeg det nå med han der, jeg skjedde han før. Så når han er ferdig med å snakke med han ene, så må jeg bare spørre, er du Peder Høgfoss? Og så sier han ja, og så tror han spurt, hvem er du? Og så er jeg NRK fanpage, jeg tar følg, jeg er nettopp med 500 følgere, nei 400 følgere, tusen takk for det. Og så sier han, ja. Jeg er på fanpage, og så sier han, vil du ikke komme inn igjen, tror du, og se litt rundt? Og så sier jeg, ja. Og så kommer vi inn, og så registrerer jeg meg, og så spør jeg hvilken jeg registrerer med. Og så sier selveste Peder Høgfoss, kan jeg ta bilde med deg? Og så tar han opp telefonen sin og tar bilde med meg. Og ja, nei da, og så er jeg selv. Jeg har aldri blitt spurt om å ta bilde med. I tillegg så er han vel kjendis. Det er helt sjukt. Sånn, jeg skriver på det bildet. Gøy å få se inn på NRK Trøndelag også. Og gøy at du ville ta bilde med meg, Peder Høgfoss. Det var gøy.
Det var også uke. Ja. Men det var alle kjendisene nærmere. 23/24/25, for det eller, ja, jeg møtte jo ganske mange bevegelser. Jeg var liksom så nærme tid. Så gøy. Men toppen av alle kjendisene jeg møtt må være Volley Ole. Han mest glad for dem ut av alle. Han har 42,000 abonnenter. Resten har hun over det, men han mest glad for meg. Og of course Fibro. De to det veldig glad for meg. Fibro, Volley Ole. Også Henrik Hilde da, og Henrik Farli. Og men ja, det var mest glad for meg, det nok Volley Ole og Fibro. Så jeg møtt veldig mange kjendiser. Ja, det var noe hyggelig da. Very, very hyggelig. Så gjerne ta alene like på videoen, gjerne ta det med. Så snakkes vi i neste video eller stream. Ha det bra!